Hallo og hjertelig velkommen til podcasten Businessdrømmen med meg, Guri Five, gründer av Kommuniser bedre. I dag så skal vi snakke om det å gi slipp i business for å kunne ta bedriften til neste nivå. Jeg gleder meg veldig til å dele mine tanker rundt det her, men før vi hopper inn i det så har jeg bare lyst til å dele litt om hvordan min uke har vært. Jeg synes alltid det veldig inspirerende å høre andres uker, og det så gøy å bare få en innsikt inn i en bedrift og hvordan den tikker og fungerer. Så derfor tenkte jeg skulle dele at på mandag og tirsdag denne uken, så hadde jeg en kunde på besøk her hjemme hos meg. Vi jobbet sammen i 2 fulle dager, det var sykt intensivt, og det vi jobbet med er jo liksom bakgrunnen det jeg skal snakke om i dag. Fordi denne kunden ønsket å omstrukturere sin business. Hun har jobbet online i mange år. Jeg var så heldig å hjelpe henne i starten av sin business. Og hun har fått til store ting og gjort det veldig bra. Men hun kjente nå at det er noe annet som venter. Og trengte hjelp til å bare prate om det. Få opp strukturen. Tørre å si ordene høyt. Og få litt sånn sparring på neste steg nå i bedriften. Og også sparring på, det jeg har nå der hvor jeg vil være? Skal vi avslutte nå? Og hvis vi avslutter, hva skal da det neste være? Så 2 veldig, veldig spennende dager, men intensivt. Utrolig intensivt. Og det stoppet jo ikke, fordi når jeg har 2 fulle dager med kunder, så har jeg bare fokus på det, og da det jo mange ting som må flyttes på til da de neste dagene. Så på onsdag hadde jeg møte, klubbmøte inne i sommerklubben, som min medlemsportal, og jeg hadde også møte med en NTN-kunde, som jeg har hatt nå i et år, så vi har sånn fast, annenhver onsdag så møtes vi og jobber. Hun dyktig og flink, det veldig gøy å jobbe med henne. Og så hadde jeg da, fra drøm til business, coaching inni der, 1,5 time med gjengen der. Fantastisk fint å møte de nye folk som har kommet inn. Før jeg da hoppet rett og gikk på en live med min businesspartner, kollega, kan vi jo kalle henne Maika, som nå ute med en bok, så gå og sjekk ut det, en fantastisk fin bok, som du nå, hvis du kjøper på forhåndssalg, så får du med veldig bra bonuser. Så gå og sjekk ut Maika på Instagram og se den boken. Og så på torsdag så hadde jeg møte med min mastermind-gjeng. Det en mastermind-gruppe som jeg har hatt i en del år nå. Vi en liten gruppe på 4 stykker som kom sammen for noen år tilbake og har møte hver sånn 3. uke. Før det var podcast-spilling, den andre podcasten jeg hadde som businessdamer. Og så hadde jeg et webinar, jeg tjener dine første 100.000 kroner, som var veldig, veldig gøy. Masse liv, masse røre. Og så på fredag så var det rett inn til Oslo for å møte en kunde som jeg nå hjelper bedriften hennes med å komme seg på nett, komme seg på det digitale, få satt opp kurs, få satt opp opt-in, få laget en nettside. Dette en ny del i min bedrift jeg nå tilbyr. Og vi jobbet sammen en del timer med å bare få, ok, hva det vi trenger nå? Hvordan ligger vi an veien videre? Sånn at teamet som jeg har kunne jobbe videre med dette. Og så var det møte i en mastermind jeg med i, med Ida Jackson, hvor vi hadde 3 timer sammen. Så på fredag så var jeg sliten, også på lørdag og også på søndag. Det har vært veldig intensivt, jeg har jo hanglet litt de siste ukene, så det var godt det var helg, og jeg har tatt meg helt fri, og bare nytt helgen og sovet mye. Og sånt kan man jo ikke holde på, det vet man alle, men sånn det noen ganger når det litt intensive perioder, akkurat som det nå. Det skjer veldig, veldig mye, og jeg veldig takknemlig for at det skjer veldig mye. Men det gjør jo også, når det skjer mye, når ting på gang, at man må se litt på strukturer igjen. Altså jeg ser på min businessstruktur hele tiden, har jeg strukturert den godt nok? Det for mye? Sier jeg for mye ja? Må jeg begynne å si mer nei? Sånne type ting. Og det jo en del som opplever at de tar kontakt, og så har jeg jo ikke kapasitet til å si ja til alle. Så, og det jo litt sånn at tidligere kunder, de
prioriterer jeg, for det jeg opptatt av. Jeg kjenner bedriftene, jeg vet hva de trenger, sånn som denne personen nå, som jeg hadde VIP-dag med, da, to VIP-dager med. Og sånn det. Man kan ikke si ja til alt. Ja, man jo bare en person. Og det også litt sånn å øve seg på det å faktisk kunne si nei. Og det ikke alltid fordi man ikke har lyst, men det rett og slett kapasitetsutfordringer. Men i dag så skal vi ikke snakke om det å si nei. Det tror jeg har en annen episode på. I hvert fall har vi det i podcasten Business Damer. Jeg skal snakke om det å gi slipp på noe. For det var jo det vi jobbet med ganske så mye denne uka. Det var litt sånn tema med alle jeg møtte og snakket med, var litt det å gi slipp på noe som kanskje ikke tjener en nå lenger, som holder en litt tilbake, og som kan være veldig vanskelig å gi slipp på, fordi kanskje det er noe man har gjort så lenge. Kanskje det er en jobb du har vært i veldig, veldig lenge, som du nå kjenner at du egentlig er klar for å gi slipp på, du er klar for å gå videre, du er klar for å starte din egen business, men det kjennes skummelt ut, eller du er i gang med din business, du har jobbet en del, fått strukturer opp og stå, ting ruller og går, men du kjenner at det ikke var helt der du skulle være. Og det er så fort gjort at vi bare holder fast ved det som er trygt, ved det vi har skapt, ved det som gir oss en inntekt. Og så tenker vi, nei, jeg må bare holde fast her, jeg må bare bli her, fordi nå har jeg brukt tid på å bygge det opp, så jeg tør ikke å gi helt slipp. Det er veldig vanskelig å avslutte noe, og la noe falle, og la noe man har brukt tid på, om det er relasjoner, eller jobb, eller en medlemsportal, eller et kurs, eller et eller annet. Men så er det jo sånn at alltid når vi avslutter noe, så åpner det seg noe nytt. Det åpner seg nye muligheter. Men det gjør det veldig sjelden hvis vi blir stående fast, hvis vi blir der hvor vi er. Hvis vi blir bare fordi det kjennes trygt og godt ut, da vil det ikke være rom for noe nytt å vokse. Da vil det godt kunne fortsette, men det jeg ser veldig ofte med mine kunder, det at når vi snakker om en ting, så har det allerede begynt å forvitre litt, hvis de er inne på tanken og gjør noe med det. Det har allerede begynt å kanskje falle litt fra hverandre. Ved at de ikke selger det, ved at de ikke er så investert, ved at de ikke har så god energi rundt det, ved at de synes det er litt orkete å møte opp og gjøre jobben, at de føler at de leverer mye, at de føler at de er egentlig kommet til et helt annet nivå. De har mer erfaring, de vet hva som funker, de ser hva som er den neste veien å gå, men den vil kreve enormt mye av de. Jeg kan bruke meg selv som eksempel. Jeg har jo det er to sånne avgjørende ting i min business som har sittet litt sånn langt inne. Det ene var å starte programmet Fra drøm til business, hvor jeg da lærer folk å starte en online business og bygge den sånn at den blir solid og levedyktig for de som allerede er i gang, men ikke har fått det helt til. Den tenkte jeg veldig lenge på, men jeg var veldig, veldig engstelig for å gjøre det, for jeg tenkte veldig mye sånn imposter-bedrager-syndrom-tanker om at hvem er jeg til å gjøre det, hvem er jeg ikke god nok, det vil ta mye tid, det vil kreve så mye av meg. Da er det best å bare gjøre det jeg har gjort til nå. Fortsette å bygge Zoom-klubben, gjøre den biten der, ikke skap bølger med et nytt produkt. Men jeg hadde veldig lyst. Det var noe i meg som var sånn, ja, men dette er et veldig bra produkt. Hvis jeg får det opp, hvis jeg får det i gang, så kan det hjelpe veldig mange, og det var jo et sånt produkt jeg gjerne ville ha når jeg vurderte å starte min egen business, og når jeg var i gang og ikke fikk det til. Og det at jeg turte å gjøre det, det har endret veldig mye i min bedrift. Og det har tatt tid å bygge opp, det har tatt tid å gjøre det kjent, det har tatt tid å finne formen. Nå er det jo nesten snart 2 år siden, tror jeg. Er det sånn?
ett og et halvt kanskje, siden jeg lanserte det første gang. Og nå begynner det virkelig å finne formen, og begynner å rulle, og er en veldig stor del av min inntekt i min business. Og det er et program jeg er veldig stolt av, og alt er, det er så god energi rundt det. Og jeg kjenner at der skal jeg ligge. Og det hadde jeg ikke funnet ut hvis jeg hadde holdt fast ved det gamle, ved at nei, ikke lag noen bølger, ikke prøv noe nytt. Bare liksom hold fast. Og det har krevd, det er jo for eksempel at jeg måtte ta ned en til en. For eksempel at jeg ikke har hatt så mye kapasitet til å ta inn mennesker jeg jobber en til en med, for det krever enormt mye å jobbe med noen en til en. Jeg har ikke mulighet til å ha så mange sånne VIP-dager som jeg hadde denne uken. Sånne type ting. Det har måttet vike. Og det var jeg jo litt bekymra for. Er det lurt? Er det strategisk smart? Det er mer penger kanskje å hente i en til en enn i et program, et kurs osv. Jeg kan hjelpe folk lettere, kanskje, tenkte jeg, med en til en. Men det handlet om da å tenke nei, ikke hold fast ved det nå, Guri. Finn heller ut hvordan kan du få det til å fungere like bra, om enda bedre enn en til en. Sånn at folk virkelig får verdi ut av det. Og det har jeg fått til. Så det var liksom, istedenfor å holde fast ved noe, åpne opp med det jeg hadde lyst til. Noe annet er jo dette byrået som jeg nå jobber med å få opp, hvor vi gjør hele jobben. Ikke sant? Får deg online, får opp sider, får opp opt-in-er, får opp kursportal, alt sammen. Dette er også noe jeg har tenkt på lenge, men det har vært skummelt å gjøre det. Det har vært mye sånn, nei, hvem skal jeg bruke til dette? Jeg kan ikke sitte og holde i alt. Og da er det et nytt nivå du må ta i business. Da må jeg begynne å ansette folk, ikke sant? Så jeg har ansatt folk til å hjelpe meg med dette. Og hvor jeg er personen kunden forholder seg til, den strategiske sparringspartneren, men jeg har andre til å bygge det tekniske for meg. Og det var også et litt sånn mentalt skifte, det å ta det steget, det å gjøre det, og ikke holde fast i de gamle tankene som ikke tjener meg lenger, ved å ikke holde fast da, ved for eksempel én til én. For dette er jo en ny måte å jobbe én til én på, hvor vi gjør alt. Så det har vært veldig sånn, ok, nå lukker du én dør. Men det har jo åpnet mer tid til fra Drøm til business og til dette nye byrået, hvor det er større muligheter, som jeg ser det, da. Både for meg, for min bedrift, men også for kundene. Så det er det derre at når noe faller bort, så ser jeg jo nå at det er mulig å bygge noe nytt, og noe som er enda større. For det er jo det jeg gjør nå, med de andre tingene. Der hvor jeg før var, jobba én til én, så hadde jeg veldig sånn, kapasiteten min var dette, jeg har bare så og så mange timer. Nå, med å ha et program hvor jeg kan få inn flere, men jeg bruker samme tid, og med å jobbe én til én på en annen måte, med å få opp en struktur, hvor vi får bygd noe, hvor vi har mer kontroll, vi tar jobben, så det er noe helt annet. Det er en helt annen energi bak. Det er noe mer nytt. Noe større. Og det krevde jo at jeg ga slipp på noe for å få rom til dette. Og det betyr ikke alltid at du skal jobbe mer, eller at det blir enda mer for deg å gjøre. Min erfaring nå er at det er mindre. Fordi jeg har tenkt nøye gjennom hvordan dette skal gjøres. Det er bedre strukturer på ting. Så som du vet, jeg har jo noen en-til-en-kunder igjen, som jeg sa, men det å få inn noen helt nye, det jobber jeg på en annen måte med nå, ikke sant? Inn i det byrået, eller inn i da fra drøm til business. Og det er mine refleksjoner, sånn har jeg gjort det, men også da denne kunden jeg hadde, hvor hun så at hun må nå begynne å gi slipp på noe hun har holdt fast ved, som har tjent henne veldig godt fram til nå. Men hun er klar for å åpne opp for mer, og ta inn mer av ting hun har holdt tilbake. Fordi hun kanskje ikke har følt at det har passet, hun har kanskje ikke følt at hun er den som kan gjøre det, men hun har blitt mer sentrert i seg selv, hun har fått mer innsikt, hun har fått mer erfaring, og da åpner det seg opp nye ting. Og det ser jeg med veldig mange kunder, at man begynner med noe. Og så etter hvert som man jobber, man får mer erfaring, man vet hva som funker, man stoler mer på seg selv,
så tør man å gå inn i noe som man kanskje ikke har turt å gjøre før. Å åpne en dør man ikke har turt å ta. For eksempel dette byrået mitt var noe jeg ikke turte å ta. Eller at man våger å, vet du hva, jeg skal lage et produkt som er enda bedre enn det jeg har hatt til nå, men det skal være helt annerledes, det skal være en opplevelse. Det skal ikke bare være et kurs, det skal være en opplevelse hvor de får mer hjelp, ikke sant? Sånn som jeg har gjort med Fra drøm til business, at jeg har tatt det til et nytt nivå. Også det med å hente inn, det er ikke bare meg du får tilgang til, du får coaching fra andre, det er et rigg som er bra. Og da stiller jo det litt sånn noen spørsmål hos deg, tenker jeg, som hører på denne episoden, for jeg tror jo at du kommet nå til denne episoden fordi du holder fast ved noe. Det er noe du holder så godt fast ved, og som du egentlig kjenner at det er på tide å gi slipp på. Det er på tide å la det falle. La det falle for å gi rom til noe nytt, og huske på at det er en mening ved at det skal falle. Det har gjort sin jobb nå. Det har gjort at du er der du er nå. Men det neste som venter nå, bak neste sving, når du åpner denne døra, det er noe helt nytt, noe helt unikt, noe som vil ta deg enda videre. Så det å stoppe og holde alt sammen, det å løsne taket rett og slett, det å bare la det falle, det er din jobb nå. Det kan være veldig, veldig tøft. Det kan være vondt, og det kan være mye frykt rundt det, men jo fortere du gjør det, jo fortere så kan du skape noe nytt, noe større, noe bedre. Så spørsmålet er rett og slett, hva er det du prøver å holde sammen nå? Hva er det som ikke lenger fungerer? Og hva er det du prøver å unngå å ta tak i? De tre spørsmålene tenker jeg du kan reflektere rundt, skrive litt rundt. Hva er det du prøver å holde sammen? Hva er det som ikke lenger fungerer? Hva prøver du å unngå å ta tak i? Og så ta tak i det. La det falle. Det har gjort det det kan for deg nå. Nå er det på tide å gå inn i noe nytt og gi slipp for å ta deg til neste nivå. Neste nivå venter. Ok? Jeg håper dette inspirerte deg til å gjøre noen endringer i livet ditt, i businessen din, til å la det du holder fast ved falle, til å gå inn i det du vet venter deg, og stå i den tryggheten at når det faller, så kommer du til å bygge noe som er nytt og større og bedre for deg og ditt liv og din business. Jeg ønsker deg en superfin dag videre, så snakkes vi i neste episode. Ha det!